Isen borte, og det gråe betongdekket kommer gradvis til syne. Om kort tid det rulleskøyter som vil dominere, og ikke curlingsteiner. Vi drar i gang med rulleskøyte og rollerblades, heter det vel. Disco i hele sommer, så fra slutten av juni nå så drar vi i gang med 4 dager i uka, hvor vi tilbyr 1400 kvadratmeter med rulleflate og diskolys og musikk og masse gøy. Og så du ser bak her, så det alt is jo malt. Fargen som vi har brukt er en kalkfarge for å få en hvite. Og så går vi rundt og markerer boet, så det heter, og så maler vi blått og rødt, og vi legger striper for å markere banene og boet. Så alt det skal nå vekk, så nå har vi hatt strømmen av i 3 dager, og så skal vi begynne å spyle og gjøre rent i dag. Etter et tungt år med mye stengt og lite aktivitet i hallen, mente gjengen i curlingklubben at noe måtte gjøres for å få opp aktiviteten, og når isen borte. Nei, det jo for det første for å gjøre noe for unge og barn og unge i byen vår. Det synes vi kjekt. For det andre så det kjekt med aktivitet i hallen vår. Vi jo veldig stolte av kulisen og curlinghallen som vi har bygd. Så det handler jo litt om at i stedet for å låse dørene nå og slukke lyset og ikke gjøre noen ting før i september når vi skal legge ny is, så har vi lyst til å ha litt aktivitet i hallen og få vist fram fasilitetene og ikke minst skape noe gøy for byens befolkning. Og med 1400 kvadratmeter å boltre seg på, det ikke fritt for en og annen klassiker. Det blir litt nostalgisk. Jeg har henvendt meg til vår kjære, alles kjære Jane Dunkley også, som ihuga rollerboogie-entusiast. Så hun skal hjelpe meg litt med å få på plass de siste pynteobjektene, og så skal vi få opp litt mer diskolys, og vi skal montere lydplanker i taket, og så det rett og slett litt kanskje 70-80-talls inspirerte musikk som vil svinge over høytalerne. Ja, har du funnet klare at rulleskøytene? De er for små til meg. Og så tåler ikke dekket så høy vekt.